Anne-Cath Vestli var barnas forfatter og satte preg på oppveksten til flere generasjoner. I natt døde hun. Anne-Cath Vestli ble 88 år gammel. Takk, Anne-Cath. Naboene på Bøler tente lys til minne om Anne-Cath Vestli i dag. I natt døde hun 88 år gammel. Og Fredrik, da skår da. Det er da kaffen blir ikke så varm da. Mona. Det er slik vi husker henne, som varm og trygg. Men hun var mye mer enn Norges mormor. Mormor, husker du at jeg fortalte deg om mor og far og de 8 ungene? Over 50 bøker ble til både hørespill, film og teater. Romeo, Klive, Sandersen, Olsen. Kanuten, fra Kanuten land. Så tar vi en til med som er varme. På TV ble de to vennene en klassiker. 1, 2, 3. Tre generasjoner husker Knerten, Ole Alexander og Aurora. Mormor og de 8 ungene ble til 2 spillefilmer. I pausen mellom opptakene var hun ikke like veloppdragen, forteller pappaen til den store ungeflokken. Og så ble hun vært sliten, så hadde hun lyst på en røyk. Men så ville hun ikke at barna skulle se at hun røkte. Så hun så spilte mor til disse 8 ungene, og jeg, vi fikk da oppgave å stå på hvert sitt hjørne av huset og passe på at ikke disse ungene de kom og så at hun røkte. Tidlig på 50-tallet ble det mye oppstuss da Anne-Cath Vestli fortalte barna den store sannheten om hvor de kommer fra. Ja, det var første gang det ble sagt til Norsk Rikskringkasting det, at det var moren som fikk babyen. Og det var fryktelig. Hun var jo oppsiktsvekkende. Så hun var en fantastisk forfatter, en stor personlighet, og hun var jo også en stråleformidler. De kjente og kjære skikkelsene i Vestlis barnebøker vil leve videre. Neste høst kommer filmen om Knerten på kino. Det som er fint er jo å se at Anne-Cath Vestlis historier lever videre gjennom at vi lager film, for eksempel, og det kommer de til å gjøre lenge ennå. Så selv om hun har gått bort, så kommer hun til å leve i norsk litteratur og i norsk fortellerhistorie i lang, lang tid fremover, og det er bra. Jens Stoltenberg var glad i Anne-Cath Vestlis forfatterskap, og hun var også tante til statsministerens kone. Da har jeg feiret jul med henne og levd sammen med henne gjennom mange år, og derfor er det ekstra vemodig at hun nå har gått bort. Hun har levd et veldig rikt og flott liv, og hun har gitt oss veldig mye. Mye glede, men også mange flotte verdier om likestilling, om toleranse som vi tar med oss og som lever videre. Tom Nilsen, du er ikke bare forfatterkollega, du er også fra Bøler som Anne-Cath Vestli. Hva slags personlige minner har du av det? Jeg gikk rundt på Bøler og drømte om å bli forfatter, men hadde aldri sett en levende forfatter før Anne-Cath Vestli en dag kom susende ut av skogen på sparkstøttingen sin. For da hadde hun jo flyttet inn i kunstnerboligene på Bøler og ble en av oss. Så det betyder mye for deg og din egen karriere? Veldig mye. Jeg sirklet rundt huset hennes og hadde så lyst til å banke på og spørre hvordan blir man forfatter. Og da jeg nesten 40 år senere betrodde meg til henne om det, så sa hun med den umiskjennelige stemmen at du kunne jo bare banket på, vennen min. Jeg gjorde ikke det. Hun ble omtalt i dag som dronningen av barneboklitteraturen. Hva var det som gjorde at hun ble det? Jeg tror det er veldig viktig å se 2 ting. Det ene er at hun skapte gjenkjennelig hverdagsrealisme. Så trakk hun ikke bare drabantbyen, men byen inn i barnelitteraturen, som før det veldig mye hadde handlet om fjøs og stabber og stall. Og så hadde hun en nærhet og en varme i stemmen. Og da tenker jeg ikke bare på den stemmen vi husker fra radio, men i selve fortellerstemmen sin. Var hun klar over sin egen popularitet og størrelse i det norske folk? Ja, det er klart at etter utallige opptredener og 52 titler som det ble, og jeg har vært rundt med henne og lest opp og presentert henne, og da så jeg det store paradokset, ikke sant? Hvor nervøs hun var bak scenen, og hvordan hun visste hvor elsket hun var når hun kom på scenen. Hun likte ikke mormor.
begrepet? Hun var nok veldig stolt av det, men hun var jo farmor i levende livet. Og mormor var jo en av hennes figurer i dette universet hun trakk opp med alle disse menneskene. Så jeg tror hun visste at hun var hele Norges Anne-Cath Vestli. Tusen takk til Tove Nilsen. Og på nettsidene våre, nrknyheter.no, er det mulig å gjenoppleve noen av de mange klippene med Anne-Cath Vestli. Anne-Cath Vestli gjorde Norge til et romsligere og rausere land. Det sa statsminister Jens Stoltenberg under begravelsen i dag. Ja, Anne-Cath Vestli ble gravlagt fra Trefoldighetskirken i Oslo. En sønn spiller klarinett ved sin mors kiste. En annen sønn og en hel familie mintes en varm mor, bestemor og oldemor. Hun sa flere ganger til oss i livets forskjellige faser, og gjentok det for få uker siden. Jeg kan ikke forstå at det går an å være så glad i noen. Og hennes ubetingete kjærlighet til alle i familien var uforbeholden og uinnskrenket. Ved Anne-Cath Vestlis bortgang sitter vi alle igjen med følelsen av at en som sto oss veldig nær har gått bort. Tre generasjoner nordmenn har vokst opp med den milde stemmen. Men bak den milde formen lå det ofte et kraftig budskap. Hun skrev om endringene i samfunnet på en måte som satte dagsorden for samfunnsdebatten. Enten det gjaldt å fortelle unger hvordan babyer kom til, eller utfordringen som ventes i et flerkulturelt samfunn. Skal sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. I morgen stedes hun til hvile ved siden av mannen Johan Vestli på Vestre Gravlund i Oslo.